for tolleren på 1500 meter han møter her da. Men rommet er i kjempeslag. Og det at han holder følge med Para så, såpass tidlig i løpet, men nå blir det problem på vekselsida. Og Para hopper inn bak rommet. Ja, det er helt hårreisende der for... Følg med her, det er Para som har forkjørsrett. Det er rommet som skal vike, og så kaster Para seg over. Ja, kunne, hadde jeg vært Para, så hadde jeg fortsatt rett frem mot indre, og så ville jeg da provosert frem at rommet måtte reise seg opp. Men rommet legger seg ut med en gang han kommer ut av svingen. Der, du ser, Para har...